All makt korrumperer. Absolutt makt korrumperer absolutt, hevdet den franske filosofen Charles Montesquieu midt på 1700-tallet. Mannen som sto bak ideen om maktfordelingsprinsippet. Siden har mange uttalt det samme, og historien viser tusenvis av klassiske eksempler på konger, keisere, tsarer, faraoer, fyrster og andre maktkorrupte herskere. Og på sterkt venstreorienterte, sterkt høyreorienterte og religiøst orienterte ideologier og regimer med svært autoritære, svært undertrykkende og svært ensrettende lederskap. Jo, absolutt makt korrumperer, absolutt. Maktens innebygde korrumperende funksjon er en av de viktigste årsakene til at ytringsfriheten blir den viktigste menneskerettslige friheten. Ytringsfrihetens viktigste funksjon er nettopp, nemlig å bidra til at makt ikke monopoliseres. Demokrati, sekularitet, menneskerettigheter og i særdeleshet ytringsfrihet er de beste og eneste garantister vi har for å oppnå, vedlikeholde og videreutvikle frihets-, likhets- og brorskapsidealene. Kirken og kristendommens makt måtte sterkt innskrenkes for å gi mennesket frihet. Montesquieu var en av mange opplysningsfilosofer som sterkt bidro til den demokratiseringsprosessen som fant sted i Europa. Å innskrenke religionens makt gjelder i enda høyere grad islam, som jo betyr fullstendig underkastelse, det diametralt motsatte av kritisk og uavhengig analyse. Derfor må islam og denne religionens autoriteter konfronteres og kritiseres, slik kristendommen, kirken og dens autoriteter er blitt konfrontert og kritisert i århundrer. Det finnes ingen annen vei i det lange løp.